veldig lett å glemme det. Men hadde jeg hatt en skjerm der så jeg så at det var svart, så hadde jeg blitt vent meg til det. Ok, så flyene går i korridorer i luften nesten som motorveier. Det er selvfølgelig for sikkerheten. Man legger fly i forskjellige høyde og i forskjellige posisjoner. Det man ønsker å gjøre er å mer la flyene få lov å fly direkte. Men det krever da at man vet nøyaktig posisjon til hvert enkelt fly. Men det har man, Kanada har et prosjekt for det her, og EU har et prosjekt for det her, for å feste en boks på flyet, som gir helt nøyaktig GPS-posisjon til flyet. Og da sier flygeren, er vi fly her, fra Lisboa kanskje, til Warszawa, og han vil fly direkte, og da får flyet en direkte rute. Hvis det er mulige kollisjoner med andre fly, så får flygeren beskjed om å avvike fra den opprinnelige kursen. Så datamaskinen beregner nøyaktige kurser. I tillegg, før, så fikk flyene beskjed, de er på rullebanen, så får de lov å gå opp til en viss høyde, så må de jevne av på den høyden, får de lov å gå til nye høyder, og så må de tilsvarende gå nedover. Så her synker de fort, så holder de motorkraften i gang, synker fort neste nivå. Det man ønsker da, er å få mer glidende flights, så du unngår det her å flytte fra nivå til nivå, men du er i kontinuerlig nivå. Så blant annet med innflyging, så kan det her skje med en glideflykt helt frem til flyplassen. Så man mener man sparer tid, ca. 10 minutter per flyrute regner man med å spare ved at de flyr beint, og så sparer man bensin og reduserer støyforbruket. Men selvfølgelig, det her forutsetter at du vet nøyaktig hvor hvert fly er, ikke bare cirka, men helt nøyaktig. Og så har du da en datamaskin som tillater flygeren å fly der flygeren vil, men så gir flygeren beskjed om hva som er ruten han har tenkt å følge, og så sier datamaskinen, ja, du kan fly til hit, men så må du fly unna sånn, for det holder unna andre fly. I tillegg baserer de seg på antikollisjonssystem i hvert enkelt fly, så i og med at alle flyene vet hvor de andre er, så kan du også ha antikollisjonssystem. Dette jobber man med nå, regner med å implementere i løpet av et antall år. En neste generasjon etter det her, det er tilbake til 1914. Free flight, du flyr akkurat hvor du vil. Men så baserer du på kollisjonssystemet. Så hvis datamaskinen oppdager to flyer på kollisjonskurs, så får det ene flyet beskjed om å avvike fra kursen. Så du håper på at det går bra, men takler ikke kollisjon hvis det ikke går bra, men det betyr at da må flygeren avvike. Da kan datamaskinen også styre det ene flyet rundt det andre flyet. Så hvis to fly kommer på kolliderende kurser, så må det ene flyet gå ned og andre litt opp, og så passerer de hverandre. Den er enda mer radikal enn denne her, men denne her er også for å spare avstand. I tillegg får man plass til flere fly i luften med metoden her. Jeg tenkte bare skulle nevne det for et typisk eksempel på at du kan tenke nytt når du har datamaskinen sånn som du har i dag. Men vi skulle komme til kapittel 9. Datamaskinintelligens, vi har snakket litt om det før. Litt noen eksempler, nå skal vi snakke mer om det. Er det tegn på intelligens at maskinen kan regne fort? Og svaret er selvfølgelig nei. Det har noe om hva man klarer å bygge opp elektriske kretser. Spiller sjakk på toppnivå. Det er ikke snakk om intelligens. Det er snakk om rå regnekraft. Så en datamaskin som håndterer svært regnskap, og en datamaskin som spiller sjakk, de er akkurat like dumme begge to. Men når Magnus Carlsen spiller sjakk, så gjør han det på en annen måte. Han vurderer ut fra sin erfaring, så vurderer han det mest interessante trekket i øyeblikket. De sier at en god sjakkspiller, når de står og ser på brett og lurer på hva de skal gjøre, så er det ett eller to trekk de vurderer. Mens datamaskinen vil da kverne gjennom alle 35 mulighetene hva det skal være. Og muligheten etter det igjen. Så datamaskinen bruker sin gode regnekraft, mens mennesker bruker sin intuisjon og sin intelligens til å spille. Er det intelligens at datamaskinen gjør oppgaver som vil kreve intelligens hvis vi gjør det? Og svaret igjen nei. Magnus Carlsen bruker sin intelligens når han spiller sjakk. Datamaskinen bruker god regnekraft. Det beste eksempelet på det her, det er ta navigasjon. Disse vikingene, de navigerte med ut fra sol og stjerner og strømmer i vannet, og de så hva som var i fuglefløy, helt åpenbart krever intelligens for å navigere. Og i dag så har vi en
satellitt i verdensrommet som sender et signal, og nå navigerer da ved hjelp av en liten enhet som tar imot det signalet, helst fra mer enn en satellitt. Egentlig kreves det 4-5 satellitter for å få en god posisjon, men ideen er veldig enkel. Her er jorden, her står vi, her er en satellitt, den sender et signal som vår enhet mottar, og ved hjelp av timere, klokkepulser, så kan vi regne ut den avstanden der. Lyshastigheten ganget en viss tid. Ok, så nå vet vi at vi er et eller annet sted innenfor den avstanden her fra satellitten. Det blir vel en sirkelbue. Vi vet vi er på jorden, så vi er et eller annet sted på jorden i sånn avstand fra satellitten, men om vi er i Haugesund eller Stavanger eller Moskva vet vi ikke. Ok, har vi en satellitt til, så får vi nok en bue, og med en tredje så har vi egentlig posisjonen, og så kreves det helst noen til for å få en helt nøyaktig posisjon. Men poenget er, vikingene som brukte sol og stjerner, de brukte sin intelligens til å navigere. I dag så har vi en ding som gjør akkurat det vi trenger. Så den bruker også stjerner, men da kunstige stjerner vi sender opp, som ikke bare viser sin posisjon, men også sender signal, så vi kan regne ut avstanden til satellitten. Så det er ganske enkle formler for å beregne hvor vi er på jordens overflate. Så mennesket løser oppgaven på en måte, og maskinen på en annen måte. Så å blande sammen de to tingene, det er ikke helt rett. Sjakk, vi nevnte det før, det er 8x8 brett, så verden består av 64 ruter, litt mer begrenset enn vår fysiske verden. Det er 32 spillere her, 16 hvite og 16 svarte. Det er også mer begrenset enn i vår virkelige verden. Brikkene kan bare gjøre standardiserte bevegelser, ingenting annet. Mål er definert, alle unntak definert. Altså, sjakk er formalisert. Det som er problemet med sjakk, det er at det er så uendelig mange muligheter. 10 oppi de 120 mulige spill, det er mye. Mennesket takler problemet med å bruke teori, erfaring, intuisjon til å velge ut et fåtall trekk som gis nøyere vurdering. Et eller to trekk som de ser nøyere på. Datamaskinen regner gjennom så mange muligheter som mulig, og kan ut fra det fortelle hva som vil være et godt trekk. Og nå er maskinen blitt så rask at han klarer å spille mot de aller beste menneskelige spillerne. Så de aller første maskinene forsøkte å dytte inn veldig mye sjakkunnskap. De programmene ble laget av sjakkeksperter, eller samarbeid med sjakkeksperter. Mens den første som virkelig spilte godt sjakk, det var Deep Blue-maskinen til IBM. De hadde en spesialprosessor for å regne fort. Men det at datamaskinen spiller bedre sjakk enn menneske er jo ikke mer interessant enn en motorsykkel kjører fortere enn det vi kan løpe. Folk tenkte sjakk kommer til å bli ødelagt den dagen datamaskinen er best, men vi har sluttet ikke å løpe fordi at motorsykkelet klarer å kjøre fortere enn oss. Mange spiller sudoku. Ideen er altså at du har et brett, litt forskjellige former, men det her er vel standardformatet. Og ideen er at du skal fylle ut de hvite feltene med tall, men du ikke lov å ha samme tall i to rader. Så her for eksempel ser vi at vi kan ikke ha to tall, for det finnes i den raden der. Det finnes også et to tall inni denne boksen her, og det er heller ikke tillatt. Så her kan vi ikke ha to, vi kan ikke ha fem, vi kan ikke ha 3, 4 og 6. Så alle de er, og ikke 8. Så hva kan vi ha? Vi kan ha 1 her. Det er en mulighet. Og vi kan ha 9. Ja. Så kan du forsøke med 1, og så kan du arbeide det videre. Men som sagt, tallet her må ikke forekomme i den raden, ikke forekomme i den kolonnen, og ikke i den boksen. Det kan godt hende at det må være 1. Hvorfor ikke 9 da? For du må ha 1 der. Det er ikke mange plasser der uten 1 kan være. Nei, mulig det. Og andre plasser.
Jeg ser ikke helt hvorfor ikke jeg i utgangspunktet kan bruke 9, men det kan jo hende du, hvis du begynner å bruke 9, så kan det hende at du senere ser at det ikke går. Ja, ja, det kan være sant at dere ser litt videre at det går ikke noen andre ut. Det kan selvfølgelig ikke være der, og det kan ikke være der. Nei, jeg ser det. Ikke den, og ikke i, ja, riktig, nettopp. Så det må være et ettal. Men vi kan spille Sudoku. Vi kan lage et lite program. Og de av dere som står 151, vi skal være med på å lage sånn program litt senere. Jeg har det på den bærbaren min her, så tenkte vi kunne kjøre det på den. Så jeg kan ikke, ikke noe spesielt god i Sudoku, men i stedet for å da forsøke meg manuelt, så lager jeg et program. Så vi henter en oppgave. Det har jeg tatt fra Dagens Næringsliv. Middels. Hent. Ok. Så vi skal fylle ut der det er nullere. De grønne, de er faste, så vi får lov å fylle ut. Skulle vi slå oss sammen? Å ja. Det var kanskje en god idé. Jeg skal trykke på den. Kontroll. Da gjør vi en gang til. Da ser vi det, ja. Yes. Middels. Hent. Da kverner han gjennom masse muligheter. 14-15 000 nå. Forsøk å sette en her, da. Og så ser han at en går ikke, for det står en i den kolonnen der. Forsøker han to, og to kan henne gå, så forsøker han en der, og så videre, og så til slutt så finner han en løsning. Nei, jeg må ha det riktig. Så han endte opp med, han forsøkte en der først, den gikk ikke selvfølgelig, så forsøkte han to, den går heller ikke, skal vi se, den kunne gått. Forsøker han to, så går han bort og finner ut at to var ingen løsning, så går han tilbake og så endrer han to til tre, finner ut at tre er ingen løsning, går tilbake, endrer tre til fire, det er i hvert fall ikke en løsning, for det står fire der, så putter han fem der, finner ut at fem er en løsning. Så han prøver alle mulighetene i alle felt. Brukte 52 000 forsøk på å få til det her. Så kan vi ta en tøffere en. Hjerterådet er de som Dagens Næringsliv har som de tøffeste. Den, hent. Men da kjører jeg ikke med feedback, fordi at det går litt tregt. Da brukte vi 211 000 muligheter. Litt problem med å gi feedback, som du kan se at det er feedbacken som tar tid. Men du kan selvfølgelig redusere det med at du gir feedback for hver hundrede mulighet, i stedet for hver enkelt mulighet. Ok, vi kan jo se på det programmet her, fordi dere som kan programmere. Det her, altså, det er litt sånn leamik for å hente frem de hele greien. Her henter vi en oppgave. Start. Da går jeg fra rad 1 til 9, så går jeg fra kolonne 1 til 9, så jeg går gjennom hele sudokuen. Hvis det er et todimensionalt array, men hvis den verdien for den raden og den kolonnen er 0, det er altså en jeg skal fylle ut, da forsøker jeg med alle tallene fra 1 til 9. Test forsøker, kan jeg plassere tallet i, for eksempel tallet 1, i rad R, kolonne C, og hvis svaret er nei,
fordi at det finnes et tall i den kolonnen eller den raden fra før, eller i den trekanten, den liten lille boksen, så returnerer test false. Vi kan se på test, men vi skal programmere det her senere. Sjekker horisontalt, sjekker vertikalt, finner den lille 3x3-boksen og sjekker den. Der. Og returnerer false dersom det ikke var mulig å tro ellers. Så kommer vi ned hit. Start. Det er vel der. Så forsøker vi her alle muligheter. Så legger vi inn resultatet her. Så her legger vi inn at for eksempel 1, 5, 7 et mulig tall i den raden og den kolonnen. Så ser jeg på mulige her, det er tredimensionalt array. 9 mulige tall, 9 rader, 9 kolonner. Så etter gjort det der, så vet jeg hva slags tall som er mulig i utgangspunktet. Og så kjører vi gjennom, og så tester vi alle muligheter. Men her skal vi programmere senere. Men som dere ser, det er ikke så veldig stort program for å lage Sudoku, og det her er med all lærmikken å hente inn og lagre og sånne ting. Så the point is, nei, ah, faen, nå sitter jeg på feil knapp. Asch. Poenget er at de som spiller Sudoku vil vanligvis si at de tester sin intelligens. Men jeg kan lage et program i løpet av en time i stil, så jeg tar alle, absolutt alle Sudoku-spill og løser de i løpet av et sekunds tid. Så poenget er at det er lett å lage denne typen program. Kom igjen. Det er dessverre en ulykke å trykke av på denne her. Det har så lang tid på å komme av, men han burde forstått at når du trykker av og så på, her er dårlig brukergrensesnitt. Ja, ja, vi får klare oss uten den et lite øyeblikk. Det var selvfølgelig ikke... Der, nå kommer den. Der er den. Ja, og så må jeg få... Ja, nå er den der. Det tok et par timer å utvikle, sier jeg. Men ideen er, hele brukergrensenittet, alt sammen, tar ikke lang tid, men det jeg har gjort her, er å lage en rekursiv algoritme. Men det skal vi komme tilbake til. Det er veldig slagkraftig virkemiddel, men de som tar 151, de skal høre mer om det her. Men ideen er at jeg kan prøve en mulighet, og hvis den ikke går, så rykker jeg tilbake, og så søker jeg en ny mulighet i den første. Så hvis vi forsøker for eksempel i denne her, først sjekker jeg hva som er mulig her, og det er altså, i dette tilfellet her, så er det ikke 1, det er 2, det er ikke 3, det er ikke 4, det er kanskje 5, ikke 6, ikke 8, det er kanskje 7. Så jeg lager en sett av mulige her, og så forsøker jeg hver av de mulige. Så å si at jeg forsøker 1 der da, så er jeg veldig glad, setter 1 i den. Nei, det går ikke med 1. Så jeg forsøker 2 her da, setter 2 her. Så går jeg til den, og hva er det som er mulig her? Jo,
kanskje fem, så jeg forsøker fem her. Og er veldig glad, går videre, og så finner jeg ut at det finnes ingen løsning her borte. Da går jeg tilbake der, og så forsøker jeg den andre mulige så der. Kanskje hvis det var en til som var mulig. Forsøker den. Hvis ikke den går, så går jeg tilbake helt til dit, og så i stedet for to, så forsøker jeg tre her, eller hva som er neste mulig. Så du jobber det fremover hele tiden, men hver gang du kommer til en situasjon at du ikke kommer lenger, så rykker du tilbake og søker du det neste alternativet på forrige rute. Går ikke det, så går du tilbake og tar det neste alternativet på den foran det igjen. Så du forsøker alle mulighetene. Så det er sånn brute force-algoritme, kverner gjennom alt, og når du er ferdig, så er det garantert, finnes det en løsning, så har du funnet. Nå er Sudoku mye enklere enn sjakk. Jeg kan ikke kverne gjennom 10-120 muligheter, så i sjakk må jeg ha noen strategier for hvor langt det skal gå, se om det her er en fornuftig vei å undersøke, og så videre. Men i Sudoku kverner vi gjennom alt. Så du er garantert å finne en løsning hvis det er en løsning. Nå er hver løsning en god løsning her, men i industrien gjør det samme, så gjelder det å finne beste løsning. Det kan vi, skal vi se på etter hvert. Jeg kan jo kanskje, hvis jeg nå klarer å trykke på riktig knapp, etter to og ikke på av. Vi ser om vi kan. Vi er først inne på dette temaet. Fjernet denne her, skal vi se, desktop. Ja, vi kan ta det her. Der, ja. Vanskelig å finne, vil jeg se. Skal vi se. Ta et tilfeldig nummer her. Det var ikke nok data på, vi må ha en som... Ja, ja. Nei, dere kan se fortsatt ikke stemmer, men det er fint det. Det var et tilpasset her. Så akkurat nå passet det bra. Yes. Da, så skal jeg trykke på data 2 og ikke på av. Ok, hva er det her? Det her er samme type program som Sudokuen. Programmert på en litt annen måte, men igjen er det sånn brute force i det. Og her har vi målt et propellblad. Og propellbladet er da definert i form av punkter og snitt. Men hvis vi ser propellbladet sånn, så har vi snitt utover her. Så nå er vi på 0,4-snittet. 0,4 av total radius, det er her, og her er det kanskje 0,95 her ute. Og så er det punkter, 10%, 30%, 50% og 70% og 90% utover her. 10, 30, 50, 70, 90%. Ok, problemet vårt er at vi har noe røde verdier her. Det betyr at dette bladet her oppfyller ikke de kravene som i en sånn ISO-standard, og bladene skal leveres i henhold til en ISO-standard. Hva er det vi kan gjøre med det bladet her? Jo, vi har mulighet til å slipe vekk materialet. Så kunsten er, hvor skal vi slipe? Og før så la de inn det her manuelt. De forsøkte seg for eksempel, ikke den,
I forsøkstempelet sier, hva hvis vi tar en millimeter her? Blir det bedre da? Det blir litt bedre, men vi sier vi har fortsatt et problem her. Vi fikk vekk avviket her, men så har vi fortsatt et problem her borte. Så de kunne sitte og bruke dagen de på å korrigere det her, og så da laget jeg i stedet for dette systemet her, korrigerblad. Og det han har gjort da, han har regnet ut hva vi må til. 2 millimeter her, 2 millimeter, 1 der. Da fikk vi vekk alle røde på det bladet her, og tilsvarende på alle de andre snittene. Dette er 0,7-snittet, der det ofte er størst problem, helt ytterst. Og så her er tilbake det snittet vi så i sted. Men vi ser at denne her programmet har nå korrigert overalt. I stedet for å legge inn 1 millimeter der, la han inn 1 der og 1 der, så da har han korrigert. Så han har kvernet gjennom alle mulige løsningene, og så leverer han den som er optimal. Og hva er optimal for oss? Jo, den som krever minst sliparbeid. Så jeg regner ut sliparbeidet på hele bladet her, ut fra en formel, og så velger vi den som har minst sliparbeid. Da får kunden et blad som oppfyller alle kravene i ISO-standarden, og vi unngår ekstra sliping. Så dette er også en algoritme, akkurat samme som Sudoku-en. Det er litt annen måte å programmere på, men den er kvernet gjennom alle mulighetene. Og så for hver verdi forsøker alle muligheter i det feltet, alle i det, alle i det, alle i det, alle i det, og så regner han ut, er dette en mulig løsning? Og da kan han få beskjed, nei, her er det fortsatt røde verdier, da ignorerer vi den. Eller vi kan finne ut en mulig løsning, så beregner vi arbeidet, og så husker vi den som har minst arbeid. Dette medfører veldig store besparelser for det firmaet. Og det er veldig lett å programmere. Da, nå skal jeg huske, data 1, ikke off. Så dette er leketøyprogram, men det andre viset er et profesjonelt program. Jeg laget det i 1998, det kjøres fortsatt for fullt, og det koster ikke mye å lage det heller. Jeg tror hele programmet kostet 70 000 utvikler den gangen. Det tjente seg inn i løpet av noen uker. Og hver gang siden 1998 så har det tjent 70 000 kroner det programmet. Men egentlig enda mer i dag, for nå har vi mer komplekse propellblad, og da vil det vært nesten umulig å takle det her manuelt, men vi har altså en automatisk løsning på det her. Basert på akkurat samme prinsipp som Sudoku. Så ideen er at du kan lage mye smarte ting i programmer, uten at det nødvendigvis krever så utrolig mye å lage dem. Her var koden eksemplifisert i denne Sudoku-løsningen. Men ideen er, først finner jeg mulige tall, og her så tester jeg da horisontalt, går fra 1 til 9, sjekker om det tallet jeg har valgt der er et fornuftig tall, hvis ikke så gir beskjed, nei, dette fungerer ikke. Så hvis jeg finner det samme tallet to ganger i en horisontal rad, eller lenger ned i en kolonne, eller i en sånn firkantet boks, da er ikke dette en løsning. Så først finner jeg hvilke mulige verdier vi har ut fra det som vi har i utgangspunktet, og så tester jeg hver av de, og så håper jeg kommer frem til en løsning som er riktig. For at vi skal bruke maskinen, må maskinen ha en formalisering, som vi har i sjakk, som vi har i Sudoku, som vi har med navigasjon og kunstige stjerner. Og når vi først har laget formaliseringen, så kan datamaskinen gjøre jobben alltid, fort, godt. Vår styrke er at vi kan jobbe uten formalisering. Så mennesker kan ta avgjørelser basert på ufullstendige data. Det kan ikke maskinen. Maskinen må ha eksakte beskrivelser. Så menneskets styrke, vi kan arbeide uten detaljerte data. Datamaskinen må ha alt detaljert.
Uten formalisering så kan vi ta beslutninger på grunnlag av få data. Og som oftest i veldig mange sånne ledelsesfunksjoner spesielt, skal vi ansette den eller den, skal vi satse på det prosjektet eller ikke, så kan du regne stykket på vei, men du kan ikke regne så veldig langt. Et godt eksempel er utredninger om sykehus. Nå har de brukt 200 millioner kroner til å utrede hvor sykehuset skal ligge. Og det er klart at du kan ikke utrede hvor sykehuset skal ligge. Du kan utrede noe. Du kan utrede at hvis du legger det i Batnfjorden, så får du så mye ekstra transport. Men legger du det i Molde, så blir det så mye transport. Og velger du den tomten ute på Hjelset, så må du bruke så mye på grunnarbeid. Sånne ting kan du utrede. Men når det gjelder å plassere et sykehus i Møre og Romsdal, så er det magefølelse som er viktig. Hva er viktigst? Er det viktigst at pasienten har kort vei? Eller er det viktigst at det er attraktivt for leger å jobbe her, slik at du får flinke ansatte? Det er en beslutning som noen må ta, og du kan ikke regne det frem til hva som er riktig beslutning. Så ofte så bruker man sånne utredninger fordi ingen tør å ta en avgjørelse. Så vi kan bruke erfaring, intuisjon, avansert mønstergjenkjenning, der vi sammenligner med tidligere tilfeller. Det kan vi gjøre til å avgjøre seg. Enten det er i ledelse, eller sette medisinsk diagnose, eller andre ting i dagliglivet. Vi har delvise formaliseringer. Datamaskinen kan oversette naturlige språk, ta beslutning eller styre biler, men ikke 100%. Så ta språkoversettelsen. Google gir oss en ok oversettelse. Hvis du er ute etter en nøyaktig oversettelse, kan ikke du bruke Google. Men hvis du er ute etter å vite hva dette dokumentet egentlig er om, så kan du komme et stykke på vei med en Google-oversettelse. Hvis det er et veldig komplekst dokument, har du problem, er det et enkelt dokument, så oversetter Google rimelig bra. Poenget er at ofte så kan du komme et stykke på vei med veldig begrenset innsats. Men skal du gjøre alt, krever det langt mer. Så oversetning av naturlige språk, den er imponerende bra, men kan ikke gjøre hele jobben. Til tross for at Google jukser litt, altså de jukser egentlig ikke, men de bruker, som vi snakket om før, menneskelige oversettelser. De bruker cut and paste for oversettelser som er gjort før. Så egentlig så er det ikke ren maskinell oversetting, det er maskinell oversetning med hjelp av data fra menneskelige oversettelser. Førerløse biler kan kjøre på vanlige veier, men kan ikke overtønne alle forhold. Og det som gjør at vi ikke vil se førerløse biler på vanlige veier, er at her godtar vi at språkoversetteren ikke gjør en god jobb. Men hvis du skal kjøre en sånn automatisk bil på vanlige veier, du må forlange at bilen klarer å håndtere alle tilfeller. For ellers blir han stående nede i krysset der nede og lurer på hva han skal gjøre. Eller så kjører han på noen, eller så kolliderer han, eller så kommer han aldri ut på forkjørsveien fordi han hele tiden står og lurer på noe. Og det kan du ikke akseptere. Så her kan du akseptere en sånn 70% løsning. Her må du forvente en 100% løsning. Hvis ikke den klarer å takle situasjonen i hvert enkelt tilfelle, så vil han blokkere trafikken og være et faremoment i trafikken. De snakker om hvor mange tusen miles de har kjørt, og det er greit nok, men du kan ikke teste et program med å si hvor mange ganger du har kjørt programmet. Problemet er at det kan komme en ny situasjon som programmet ikke takler. Så her kommer du stykket på vei, imponerende langt egentlig, men 100% løsning er veldig vanskelig. Jeg tror du aldri får det her, og jeg tror du aldri får det her på vanlige veier. Ja, denne skal vi kjøre. Dette er litt artig. Jeg fant det på nett. Jeg laget et sånt program for lenge siden. Jeg glemte hva jeg laget det, eller skulle laget om igjen i Access eller noe sånt. Men jeg husker ikke hva jeg gjorde. Men jeg leste i Science en artikkel fra en sånn matematiker som fortalte hva du kunne lage som program. Og satt meg ned, så laget jeg programmet, og så kjørte vi det på en rekke folk. Det her er det som spiller sånn rock, paper, scissor, altså stein, papir, saks.
Det vi laget var et som du skulle gjette på mynt eller kron. Og det som er tilfellet er at det er ikke lett å spille mot en datamaskin. Myntkron, vi skal bare si myntkron i en tilfeldig rekkefølge. Og det viser seg at det er uhyre vanskelig. Når vi har spilt det spillet her, så hvis vi spiller hele gjengen, så gjør vi det rimelig bra. Men hvis en av oss spiller, så går det mye dårligere. Men vi skal se på det her. Altså poenget er, hvis jeg sier lag en tilfeldig sekvens av mynt og kron, så klarer ikke vi det. Og det gjør at datamaskinen klarer, vil etter hvert glive inn i mønstret, og så klarer datamaskinen å gjenkjenne de mønstrene vi gjør. Og det samme med denne her stein, papir, saks. Skal du spille det her godt, så må du klare å være helt tilfeldig i den måten du genererer det her på. Hvis vi genererte en tilfeldig sekvens av bokstaver, eksempel RPS, R for stein, P for paper, S for scissor, så vil vi klare å spille det her. Ok, nå skal jeg spille det her. Ja, jeg vil spille mot en proff dataprogram. Ok, jeg velger Rock. Jeg vant. Jeg velger Paper. Tie. Jeg velger Socks. 1-1. Rock. Tar Rock en gang til. Den går en tredje gang. Haha, nå leder jeg. Den går en fjerde gang. Den går femte gang. Pokker ta. Da velger jeg noe annet. Så nå er det 4-4. 5-4. Uff. Nå holder jeg den unna. Problemet er at jo lenger jeg spiller det her, jo mer data får han om mitt mønster, og jo flinkere blir han til å også gjette hva jeg gjør. Nå han vet han så mye at han nesten ikke sjans lenger. Ok, 10-4 slo han meg. Ja, skal vi se, kan ta vi en ny. Ja, vi kan ikke ta den. Så han bygger opp historikken. Det var sånn jeg lagde det programmet her en gang i tiden. Så han, I'm going to search over 200,000 rounds of rock, paper, scissor data and find all the times when the human played rock, paper, rock, rock and I played paper, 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 paper. Kan det sammenlignes når det simulerer fotballkamper? Ja. Det var litt av det samme. Det er mye enklere det her, for det er så veldig formalisert da. Denne bruker en database. Hvis vi brukte den her, hvordan går vi tilbake? Registergame, ja. Hvis vi velger novice, play against a computer that has no previous experience and learn to play based solidly on your tendencies. Det var sånn programmet jeg laget. Jeg brukte ikke noen database over tidligere spill, jeg bare lærte etter hvert.
Men når du spiller mot den veteranen, så bruker han erfaring med andre spill han har gjort før. Ok, nå skal vi spille denne her da. Hva skal vi velge først? Du, Oskar? Også du? Og så? Saks. Bare kom igjen med et ord etter hva skal jeg trykke i. Papir? Og så? Nå slår vi han rett i søkk. Saks. Stein. Yes. Ja. Altså, det er jo ikke akkurat vitenskapelig eksperiment, men når vi spiller mange sammen, så det han forsøker nå er å finne ut mønstret vårt, sant? Men når vi er mange folk som spiller, så har vi forskjellige mønstre, så han klarer ikke å lage noen god strategi. Over tid så vil jeg nok klare det, men det tar lenge tid når vi spiller forskjellige. Når jeg lagde dette mynt-kron-programmet, så hadde vi sånn at hvis en datamaskin eller menneske, den som først kom til, jeg tror det var 12, den vant. Så hadde en kompis av meg, han var litt sånn tilfeldig fyr, ikke så veldig strukturert, og han, datamaskinen klarte aldri å slå han, altså. For han gikk rundt og bare slengte ut med mynt eller kron, som er akkurat samme spillet da. Og så tok vi en kjent matematikkprofessor fra Oslo, Ståle Andreå. Og i løpet av 12 spill så hadde maskinen hatt rett 11 ganger, og han hadde rett 1 gang. For han gikk og tenkte lengte på å lage et mønster da, og det mønsteret fant jo maskinen med 1 gang altså. Og det er ganske lett program å gjøre, men jeg, så vidt jeg husker hvordan jeg lagde det programmet, så er det sånn at enten får du sånn annet hver mønster, sant? Det var enklere med mynt, kron, men mynt, kron, mynt, kron. Eller så får du mynt, mynt, kron, kron. Eller får du mynt, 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 kron. Så bare husk til alle de mønstrene, og så valgte du ut fra hva som var mest sannsynlig neste gang. Så du bygde altså opp en historie på den personen du spilte med. Men det er klart, når vi spiller mange personer mot den her, så klarer han ikke å finne mønstret vårt. Men over tid så vil nok datamaskinen vinne. For vi glemmer hva vi har sagt. Og sagt. Men klart, hvis vi skulle sitte her med en mynt og kron og så bare slå sånn, da ville vi ha maskinen aldri klar å vinne. Men det er akkurat det at vi lager sånne mønstre. Så jeg illustrerer det her for å vise at vi har noen egenskaper av maskinen og andre egenskaper, men det genererer tilfeldige tall, som egentlig dette er snakk om, det er ikke vi spesielt gode til. På ingen måte så kreves det at maskinen gjør samme jobb som menneske. Den feil vi ofte gjør når vi lager dataprogrammer er å tro vi skal etterligne den måten mennesker gjør jobben på. Men hvis vi skal lage et navigasjonssystem, så setter jeg ikke opp kamera for å finne ut hva som er vei sjøfuglene flyr. Nei, vi definerer en GPS. Og når vi skal ha en kasse i programmet som skal gjenkjenne varer, så sier vel, hun som satt der før, hun så på hver vare som kom, og så gjenkjente hun varene. Så vi setter opp i kamera, så sier dette eple, dette pære. Problemet med det er at det er veldig komplekst. Og noen ganger kan eple og pære og plomme ligne på varene. Hva gjør vi? Vi setter en strekkode på varen, og så har vi en enkel laserskanner som skal gjenkjenne den strekkoden. Så vi velger ikke den løsningen som er brukt av mennesket, vi velger en ny løsning. Ulempen med strekkoden er jo det at vi må ha den her på alle varer. Men det ble definert på 60-tallet en gang, egentlig lenge før
det var så veldig aktuelt å bruke datamaskiner, så sa de vi må ha en entydig kode på alle varer, en sånn EAN-kode. Disse standardorganisasjonene var med på det. Og så var det noen geniale folk som sa at det kan jo være lurt å ha en strekkode så de kan lese den, for de hadde noen tidligere sånne lesere, optiske lesere. Og det var grunnlaget lagt, sant? Og da kan du, når du har sifferrekkefølgen og strekkoden, så kan du identifisere alle varer uten å sette opp det kameraet. Det eneste problemet du har er selvfølgelig at når du går og plukker frukten selv, så har du det i en plastpose. Den har ikke strekkode, så den del må personen i skranken gjenkjenne. Hvis vi skulle ha en automatisk skranke, det er vel, jeg har ikke sett det i Norge noen gang. På IKEA har de automatiske skranker, altså der du selv strekkoder. I utlandske dagligvarerbutikker så finnes det en del automatiske skranker. Ja, men på biblioteket. Ja, og sånne ting. Hva? Jeg ja, jeg har sett det. Men der tror jeg det er basert på at all frukten er ferdigpakket med strekkode på forhånd, sant? Ja. De har ikke noen gjenkjenning av frukt, nei. Så da må, det er ulempen, sant? Du får ikke plukke en pose med druer sånn som du vil, du må kjøpe en ferdig eske med druer med strekkode på. Men du sparer jo selvfølgelig tid i kassen, da. Og da er det vanligvis at du bare legger det på et bånd, og så blir det ført gjennom en maskin, så leser strekkoden fra alle sider, sant? Jeg har brukt noe sånt bort i USA. Men poenget er, den måten jobben har vært løst på til i dag, det er bare en indikasjon på hvordan vi kan løse den, ofte løser den på en annen måte. Så når jeg skulle lage dette Propel-programmet, så var oppdraget mitt, lag noe som ligner på det vi har. Og jeg gjorde det, der de kunne taste inn korreksjonen. Men så oppdaget jeg at, herregud, det er jo ingen vits at de skal taste korreksjonen, det er en masse stor jobb. Jeg kan, i og med at det bare er 5 felt på korreksjonen på hvert sånn snitt. Og her er det snakk om fra 0 til 5 millimeter i stepp på 0,2 millimeter. Så kan jeg gå gjennom alle mulighetene. Og her bruker jeg ikke rekursjon. Det er overkill her. Hva gjør jeg her? Jo, jeg tar det feltet der. Korrigerer Z1, Z2, Z3, Z4, Z5. Sier for Z1 lik 0 til 5, og så kan jeg si step 0,2. Jeg har ikke brukt den steppen, det betyr hvis du utlater den, så vil den gå i steg av 1, men nå vil vi gå i steg av 0,2. Så har jeg her for Z2 lik 0 til 5, step 0,2. Og så er det samme for Z3, for de som ikke tar programmering, de får bare sove. For Z5, og så sier jeg test her. Så jeg får ta en startverdi på Z, gjerne 0,2 eller 0, samme det. En på neste feltet, en på neste feltet, en på neste feltet, en på det her, og så tester jeg. Og hvis jeg finner en løsning, så husker jeg sliparbeidet for den. Hvis ikke, så tas en ny verdi. Akkurat som så du kan forsøke alle verdier her, alle verdier her, alle verdier her, alle verdier og alle verdier her. Ok, 0 til 5 i stepp på 0,2, det er 25 forskjellige ganger. Så hvor lang tid tar det å kjøre det her? Jo, det er 25 der, ganger 25 på Z2, ganger 25 på Z3, ganger 25, ganger 25. 25 opphøyd i femte. Det er et passe stort tall, men det er absolutt ikke noe problem for en datamaskin. Når jeg lagde det programmet her i 1998, så gikk det et minutt å kjøre det her, men nå, som dere ser, så tar det bare et blink, så har du et resultat. Så et godt eksempel, ikke gjør det på den måten vi har gjort før. Tenk ut hva slags nye muligheter har vi med datamaskinen, og så lag en løsning basert på det. Da kan vi ta pause til 8:30, har vi 15 minutter.